Oh my god. Vet du at jeg liker nerds? Nei, men jeg håper. Jeg elsker nerds. Det er sånn som er mitt favorittgodteri. Oh my god, til Heine for at... Oh my god, what is this? Oh my god. Er det ansiktsmaske? Ja, på en måte. Gelé ansiktsmaske. Jeg vet, men jeg tenkte det var jævlig. Den lukta dritig. Oh my god, tusen takk. Jeg ble dritglad nå. Jeg tenkte, ok, nå skal jeg gi deg litt baktak. Ja. Siden du har ganske mye tea tree til. Ja, ja. Så kan det på en måte balansere ut. Sant. Oh my god, det var jævlig smart. Åh, så digg. Jeg har faktisk lyst til å prøve mer ting fra Lush. Nå har jeg på meg ansiktsmaske som Therese ga meg. Jeg fikk denne ansiktsmaske fra Lush som heter The Birth of Venus. Oh my god. Og den er dritig. I love it. Jeg har ikke prøvd noen ansiktsmaske fra Lush i det hele tatt faktisk. Jeg vet ikke helt hvorfor. Jeg har bare ikke tenkt på det egentlig. Men etter jeg prøvde den her så tenker jeg at da prøver jeg på noe mer. Og så fikk jeg nerds. Hun vet ikke at jeg vet ikke at jeg liker nerds engang, men jeg elsker nerds. Oh my god, it's so nice. Der er vi i gang. Og nå skal jeg og Sissy Girl ut i jacuzzi. Bli med. Skal ha, du har tatt med noe å drikke ut? Jeg har tatt med litt rampem. Albert! Albert! Kom her. Du skal nå inn igjen der, du. Hva er det du drikker da? Bare Pepsi Max. Sånn. Klarer den å stå der, eller? Ja. Nå blir det en liten timelapse. Da vi pyntet oss klare for julaften med femmen. Jeg har på meg høyeste sko for første gang på 15 år. Ja. Og så har du på deg en kjole fra... Marlene Birgir. Ja, og jeg har på meg bare svart skjorte fra Weekday og hvit bokse fra Sara. Skal ikke glemme eggsokkene? Nei, og eggsokkene fra H&M. Hello! Skål da, dere! Merry Christmas! Skål! Klir! Klir! Ja, Benny klarer det! Stine, kommer seg. Hvis du bare går sånn. Nei, liksom. Ja. Nei, det går ikke. God jul! God jul! Da er det litt sånn til den. Vi har begynt å forsyne oss, ja. Da kan vi skåle. God jul! God jul! Åh, så herlig! Ja, igjen vi. Det her er den sykeste jula jeg har gjort, for jeg tror jeg aldri har fått pakker til en så høy verdi før i hele mitt liv. Kan gi dere en liten sneak peek. Det er liksom, altså det her er liksom noe av det. Det er liksom masse som ligger nede og slenger, altså guri malla. Nei, i dag, nå er jeg takknemlig. Skal jeg bare si. Nei, jeg kommer selvfølgelig til å lage en sånn her hva er riktig julevideo som alle i hele verden gjør. Tror jeg i hvert fall, altså det kommer litt an på om dere vil ha det. Eller om det blir for mange som lager det liksom, det... Gi videoen en tommel opp hvis du har lyst til at jeg skal lage en hva jeg fikk til julvideo, sånn at jeg ser det. Ja, så ser jeg hvor mange det er som har lyst på det. Da har vloggen blitt lagt ut på YouTuben. Og jeg har laget med en litt spennstig kombinasjon her, fordi, altså som du ser så er det ketchup under alle brødskivene. Tenkte å liksom kjøre falukorv og ost på alle fire, men etter to så orket jeg ikke mer. Så da kjørte vi litt kreativt julemat, ribbe og medestekaker, rett og slett. Der er bikkja, og da har jeg blant annet fått nye AirPods og... harddisken der, nede. Jeg tenkte å prøve litt nå. Jeg tenkte å overføre ganske mange filer på den harddisken, og tenkte å prøve mine nye AirPods. Jeg har hatt AirPods før, men de har blitt både ødelagt og borte, faktisk. Så det er veldig greit. Fikk det til jul i fjor også. Så det skal jeg prøve å ta så godt vare på som jeg klarer, altså. Da er det sånn et døgn senere. Klokka er 19.38 den 25. desember. Jeg sitter og redigerer den vloggen her, og fant ut at jeg hadde jo ikke noe avslutning på vloggen, men så tenkte jeg kanskje ikke ta den nå. Forresten så prøver jeg ut den nye mikrofonen min som jeg fikk i går, som er Blue Yeti Nano, tror jeg. Så jeg bare skal teste den nå og se hvordan mikrofonen fungerer i forhold til bare sånn vlogging her nå. Nå står den jo i senga mi, så det er jo ikke sikkert så bra lyd, men jeg bare tester det ut og ser litt hvordan det fungerer. Men i hvert fall, så vil jeg takke for veldig god respons på årets vlogmus, og
Ja, det her er jo den eneste bloggposten jeg har faktisk klart å gjennomføre sånn ordentlig, sånn hver dag lastet opp. I fjor så lastet jeg nesten opp hver dag, det var en dag hvor jeg puttet to dager sammen eller noe. Men nå så klarte jeg liksom hele Vlogmas uten problemas. Og det gikk egentlig veldig fint, jeg synes egentlig ikke det var så stress. Jeg synes egentlig det var mest gøy, så jeg har egentlig veldig lyst til å prøve meg på litt sånn, kanskje månedlig vlogger. At jeg har annet hver måned i 2019 eller et eller annet sånt. At jeg vlogger hver dag, jeg har veldig lyst til å prøve på meg på et eller annet sånt, for jeg digger å vlogge, og jeg digger og digger jeg vlogger. Så jeg tenker å prøve kanskje sånn februar, og vlogge hele februar, og bare se litt hva som skjer, prøve meg litt fram. Jeg skal passe på at ikke det blir for mye greier, og jeg må passe på ikke gjøre alt på en gang og alt sånt, og jeg vet det, så ikke bli stresset. Men ja, jeg skal bare prøve meg litt fram egentlig. Men ja, tusen takk for følge til dere som har fulgt med hele vloggmessen. Jeg har fått veldig god respons til at på en måte, jeg har lastet opp hver dag. Jeg kan liksom ikke forvente å få masse visninger og folk som ser hver video, likes og alt mulig. Når det er hver dag det kommer, og det er så mange andre som har vloggmess, og så mange andre flinke. Det er noen mennesker jeg på en måte peker meg ut som jeg ser faktisk følge med nesten hver video, kommenterer hele tiden når jeg er med skikkelig, og det drikker jeg å se. Så ja, jeg tenker at vi egentlig bare avslutter vloggmess her. Håper dere har likt årets vloggmess. Jeg er egentlig veldig fornøyd med resultatet, og synes jeg har liksom lagt litt sånn mer sjel i årets vloggmess enn fjorårets, og det var på en måte egentlig hele målet mitt, at det skulle være bedre utført. At jeg skulle føle liksom at det var en bedre vloggmess enn fjorårets, og det føler jeg at jeg har fått til. Hvor ble det veldig rart lys her nå? Men jeg gleder meg egentlig bare veldig til å se tilbake på den vloggmessen her neste år, og bare se en veldig årlig desember. Jeg har kost meg skikkelig den desemberen her. Hvorfor blir det så rart lys da? Jeg kjenner at jeg ikke orker det. Ja. Uansett, nå avslutter jeg egentlig. Hvordan avslutter jeg nå da? Skal jeg bare si ha det da? Så snakkes vi på nyåret. Nå tar jeg med en rolig ferie, sånn som hele YouTube-Norge, til starten av januar. Så er jeg tilbake igjen, tenker jeg. Snakkes, nå skal jeg kose meg på hytta. Åh, det blir deilig å, altså, det blir deilig å slappe av litt nå. Med god samvittighet. Snakkes, godt nyttår, god jul, ha det.